Så da det notat 9. Vi I kapittel 11 og skal fortsette med regressionsanalyse. Vi startet her på fredag på en ekstra forelesning med dette her sånn. Vi skal se litt nærmere på noen ting her nå. Så det vi skal drive litt med I dag, det å gå, vi så jo sist på litt dette her med estimering I regresjon. Vi estimerer jo en linjær modell, så det noen parametre som estimeres der. Og spesielt et stigningstall I en regresjonslinje. Så vi estimerer en linje, eller å si en modell som sånn her, linjær modell pluss et feilledd. Og så det spørsmålet om egentlig usikkerhet I estimatene på disse parametrene her. Sånn. Så det det første temaet der. Og det vanligvis altså usikkerhet I et estimat, det uttrykkes jo vanligvis med konfidensintervaller. Og så kan vi også teste hypoteser som sier noe om disse her. Og det andre temaet, det heter prediksjon eller forecasting. Det går på å bruke en estimert, her har du jo en estimert regresjonslinje, hvis vi sier at vi har noen data her sånn, datapunkter. Så vi estimerer da den beste tilpassede linja her sånn, og vi har lyst til å bruke den blant annet til å lage prediksjoner for y-verdier når x-verdien kjent. Så vi har en x-verdi her. Vi kan kalle den for x-stjerne, kanskje. Og så har vi lyst til å si, ok, hva blir da y? Jo, vi må gjette på dette her. Men her det jo noen feilmarginer I noen spiller, så hva blir for eksempel en 95% sikkerhetsmargin på den prediksjonen? Og det går an å regne ut nok så nøyaktig ut fra, ut fra teorien her. Da. Og så til slutt, hvis vi får tid, som jeg håper, så skal vi se litt på det som kalles for multiple regresjon. Det blir bare sånn litt på overflaten, men det da regresjonsanalyse hvor du kan ha flere x-variable I samme modell. Så det dagens plan I hvert fall. Så det vi har sett på så langt I regresjon, det å innføre denne modellen her sånn, som et verktøy for å studere sammenhenger mellom variabler. Og det liksom det klassiske eksempelet som vi så på sist på fredag, det jo dette med at x for leiligheter. X gulvareal eller boareal, og y salgspris. Dette to. Hvis du tenker deg en leilighet som ikke solgt, så det både x og y på en måte tilfeldige variabler. Vi vet ikke hva prisen, eller arealet vet vi jo for så vidt, men prisen I hvert fall en tilfeldig variabel som avhenger av x. Og den avhenger da, eller vi beskriver avhengigheten ved en sånn linjær modell. Og så må vi ta hensyn til at det noe tilfeldig variasjon for hver enkelt leilighet som vi beskriver med feilet her. Så det vi så på sist var blant annet hvordan går vi fra den teoretiske modellen via et datasett til å estimere parametre. Det var den minste kvadraters metode.
Så vi får den regressionslinjen ut fra minste kvadraters metode gitt et datasett. Og så skal jeg ikke repetere alt dette nå, men vi jobbet litt med det vi kalte for noen kvadratsummer. Blant annet det jeg kalte for SSE. Det var egentlig summen av kvadratene av alle sånne avvik som det der. Og det var viktig, blant annet fordi vi bruker det til å estimere sigma. Og sigma den tredje viktige parameteren her, sånn. Det standardavviket til feilleddet. Så vi lagde oss noe som så ut som cirka SSE delt på n minus 2 og kvadratroten av det som et estimat på sigmaen her, sånn. Så det tallet her, det veldig viktig, for det kommer til å ha nøyaktig med det jeg snakket om med feilmarginer i forecasting eller prediksjoner ved regresjonsmodeller. Ja. Så spredningsplott, det jo det vi får når du tar x X i Y i data, og så plotter de sånn som disse prikkene her, sånn. Og regresjonslinjen, det jo den estimerte sammenhengen der, sånn. Og så nevnte jeg vel kanskje ordet residualer. Det rett og slett disse her feil... De observerte feilleddene her, sånn. Og så snakket vi til slutt om forklaringsstyrke, som vi kalte for R-square. Den måler da på en måte hvor mye av y-variabelen vi klarer å beskrive ved hjelp av x-variabelen. Så det mellom 0 og 1. Og for å få en god prediksjonsmodell så bør vi ha r-square nærmest mulig 1 egentlig. Ja, så det vel sånn mer eller mindre. Ja, og så så vi på den Excel-utskriften og forklarte i hvert fall en del av den, ikke alt, men vi vet at vi får dette ut av å kjøre Excel eller regresjon i Excel. Vi ser igjen koeffisientestimatene. Disse kvadratsummene står her. Her står det SS for square sums. Så her SSE. Nei, her SSE. Her SSR og her SS total. Så dette her gjorde vi siste uke litt. R-square står her. Og denne SE-estimatet her, sånn. Det den som heter standard error her, sånn. Så det basically det vi gjorde på fredag her nå. Og det finns på video også. Så det vi starter med nå, det litt nytt. Det går på det første temaet jeg nevnte opp. Så det skal vi se. Ja. Vi kan ta bort dette her, kanskje. Så langt så har vi egentlig bare sett på, ok, vi har en teoretisk sammenheng. Vi tror at vi har en linjær sammenheng mellom to variabler, og så har vi et datasett. Det består av x, i, y, i,
observert sammen for en rekke tilfeller. Det vil si, hvis det var her, så betyr det at vi har solgte leiligheter hvor vi vet både arealet og salgsprisen. Og så plotter vi det. Vi trenger egentlig ikke å plotte det, men vi gjør gjerne det for å studere sammenhengen visuelt. Så da får du et sånt spredningsplott. Så en linjær tendens, men også tilfeldigheter. Og så bruker vi det til å estimere den regresjonslinjen. Så vi får estimater. Skal vi se. Ja, og se at notasjonen min her nå litt I konflikt med det jeg har I slidene, så la meg prøve å bruke det som står der. Dette betyr det samme som alfa plus beta x plus e. Okay. Så kan jeg si at jeg har brukt alfa for konstantleddet I notatene mine, mens vanligvis, I hvert fall I det andre statistikkurset jeg har, så bruker vi beta 0 for konstanten og beta 1 for stigningstallet. Det spiller egentlig ingen rolle, det bare ukjente parametre. Sannsynligvis det litt dumt å bruke alfa her, sånn, fordi alfa veldig knyttet til å være et signifikansnivå når vi driver statistikk. Da. Så det var litt uheldig, men vi får nå følge det som står her. Da. Så da sier vi at regresjonslinja, den ser ut som y lik, ok. Jeg skrev b0 plus bnx, men vi kan skrive a plus bx også. Der a og b punktestimater. For henholdsvis alfa og beta. Så mer spesifikt, hvis vi ser konkret på det eksempelet her sånn, så vil jo beta her I den modellen, den jo egentlig det samme som kvadratmeterpris. Den sier hvor bratt den linjen her stiger, det vil si hvor mye må du betale ekstra for, hvis vi øker med 1 der sånn, fra x til x plus 1, hvor mye øker da prisen sånn forventet sett? Jo, det akkurat tallet beta. Og B'en her, den blir da et estimat på denne kvadratmeterprisen I det eksempelet. Så da spørsmålet, hva blir feilmarginer I det estimatet her sånn? Her et punktestimat. Det finnes en litt sånn kronglet teori bak dette her sånn, men det man gjør da, man har en estimator som man kaller for beta hat, og den har et standardavvik, og feilen vi gjør når vi bruker den estimatoren her til å estimere beta, det knyttet spesifikt til det standardavviket der sånn. Og vi trenger ikke å kjenne akkurat hvordan vi regner ut det der. Det skal vi aldri gjøre, det skal Excel få lov til å gjøre for oss. Men det inngår helt sentralt I formelen for denne feilmarginen. Så før vi mystifiserer dette alt for mye, så kan vi bare se på Excel-utskriften. Da har du punktestimatet her sånn for beta. Det 18,2 og så står det standard error her. 0,69, det det jeg har kalt for S beta hat der sånn. Det standardavviket til estimatoren som gir meg dette estimatet. Og
basert på noen sånne underliggende T-fordelinger her sånn, så får du feilmarginer i estimatet som ser ut som en sånn T-alfa halve ganger dette standardavviket her. Dette her ser nå litt mystisk ut, og dere har sikkert glemt litt hva vi drev med sånn i september og sånn, men hvis dere bare husker bare en liten reprise. Estimere en forventningsverdi i en populasjon. Da hadde vi en estimator som var x-strek, altså gjennomsnitt i populasjon, og den hadde et standardavvik som så ut som s delt på roten av n, hvor s er på en måte standardavviket i utvalget, og n er utvalgsstørrelsen. Så den magiske ideen som gjorde det mulig å finne feilmarginer i estimatene, det var å oppfatte estimatoren her som en stokastisk variabel, og snakke om standardavviket til den. Dermed så fikk vi noe sånt som x-strek pluss minus ja, t-alfa halve, hvis det var små utvalg, ganger dette standardavviket her sånn. Det ser at den formelen der borte, den eksakt det samme, den bare har byttet ut estimatoren med beta hat. Så det på en måte den estimatoren vi regner ut med minste kvadraters metode. Det stigningstallet ut fra minste kvadraters metode. Og så det standardavviket til den, som en sånn teoretisk beregnbar konstruksjon. Så den har en eller annen formel som litt mer håret enn dette her sånn, men det lar seg beregne fra utvalget. Jeg har bare latt være å sette opp den formelen, for den ikke egentlig noe veldig interessant for oss her. Jeg tror den står i boka, faktisk. Og så bare tar vi det standardavviket, og så ganger vi opp det med en sånn T-alfa halve. Og da vet dere, hvis n er rimelig stor, og alfa er 0,05, altså signifikans- eller konfidensnivå, så blir dette her typisk omkring 2. Så det veldig ofte pluss minus 2, ganger dette standardavviket. Ja. Og så dette her kan vi da regne ut hvis vi kjenner beta hat verdien, et punktestimat og en verdi på standardavviket, så klarer vi å finne dette. Men vanligvis i praksis så vil vi la Excel ta den jobben der også. Så hvis dere ser helt til høyre i koeffisientutskriften her sånn, så står det, her jo areal, det min x-variabel. Her punktestimatet, det verdien på b da. Eller den konkrete verdien på beta hat. Her standard error, s beta hat. Og her lower 95 og upper 95%. Så dette nedre og øvre grense i 95% konfidensintervall for betaen her sånn. Så dette bare et punktestimat på kvadratmeterprisen, men jeg kan være 95% sikker på at den ligger faktisk mellom ja, cirka 17.000 og 19.500 her sånn. Så det poenget med dette konfidensintervallet. Så det betyr at vi estimerer den linjen her sånn. Og så må vi tenke oss at okay, det en usikkerhet i kvadrat eller i stigningstallet der, så kanskje det kan også være sånn her.
eller något sånt som detta här. Så det kan vara lite brattare eller lite slakare, men detta är vårt bästa estimat och så har vi den felmarginen där så. Så det är meningen eller betydningen av det konfidensintervallet. Och så är det självklart det tillsvarande för det andra estimatet här som går på konstantledde alfa som jag dumt nog kallade det. Det är ju det skärningspunkten här sån och det har också en viss osäkerhet i sig. Så vi måste liksom inse att den faktiska linjen den kan ju skära ett landsted i ett intervall sån här. Men vi har det bästa estimatet där på skärningspunkten och stigningstalet. Så i verkligheten så finns det en del, god del närliggande möjliga linjer, men vi måste ju bara leva med det estimatet vårt här. Men det är väldigt viktigt att veta hur osäkra dessa estimaten är då, och det är det akkurat det vi gör nu med detta konfidensintervall. Okej. Okay. Så det är det. Så ska vi, när vi snackar om konfidensintervall så är det vägen så väldigt lång till hypotesetesting. Och då är det först och främst något som heter en standardtest som alltid görs i en regressionskörning. Och standardtest, det är rätt och slett de hypoteserna här sån. Så hvis vi ser nå på bara på stigningstalet som modellen min är fortsatt ja. Ska bara checka akkurat då. Jag har brukt alfa och beta för det är det han gör i boken här sån och det är egentligen inte så väldigt gunstig notation. Det är faktiskt lite bättre att bruka den notationen här sån. Men shit där. Problemet är så väl att du får alfa här något som betyder två olika ting i samma räknestycke närmast för det alfa är också vanligtvis signifikansnivå. Men låt oss pröva att hålla styr på det. Så detta är standardtesten. Nullhypotesen säger att beta är null. Okej, vad betyder det egentligen i praxis? Hvis vi har en linjär sammanhang men beta är null, då har vi något trubbel. Då ligger väl linjen här sån då. Alfa plus 0 gånger x. Så det betyder att x-värdien har ingen påverkning på den förväntade y-värdien. Okej? Okay? Så det står för så vidt här. Nullhypotesen den säger faktiskt att det är ingen linjär sammanhang mellan variablerna. Så hvis vi med våra data inte klarar att förkasta H0 här sån, så är det ju inte att gå vidare med den analysen med x och y för det visar ingen tecken till sammanhang. Det betyder för exempel att om x är här eller x är här så är det inte någon forskel statistiskt i y-värdet. Så x:en har inte någon prediktionsvärde överhuvudtaget. Så det är det första nästan vi ser på när vi läser en regressionskörning, det är vad sker med dessa hypoteserna här sån. Så det som Excel gör och vi kunde gjort
Det å beregne en, vi har en test, en hypotestest, da har vi en testobservator. Og den ser nå ut som bare beta hat delt på s beta hat. Det helt analogt til hva vi ville bruke hvis vi skulle teste H0 my lik 0 for et forventningsverdi. Da ville testobservatoren se ut som x-strek, egentlig minus 0, kan vi si, delt på s over roten av n. Og det betyr det samme som bare et bare estimatoren delt på standardavvik. Og det akkurat det vi gjør der også. Så vil vi si den blir t-fordelt, eller eventuelt normalfordelt hvis vi har store utvalg. Så her ser vi på punktestimatet i forhold til standardavviket. Og hvis det tilstrekkelig langt fra 0, så forkaster vi nullhypotesen. Så denne her får nå en t-fordeling, ja, jeg skriver bare sånn, t-fordeling med degrees of freedom lik n minus 2, og n utvalgsstørrelsen, hvis h0 sann. Men det sjelden at vi gjør disse testene her manuelt, for å si det sånn. Det vi gjerne gjør, det å se på t-obs. Det det samme som Excel skriver som t-stat. Og hvordan det Excel skriver dette? Ja, det skriver så hyggelig som p-value. Det da naturligvis p-verdien for testresultatet. Så hvis vi holder oss til dette konkrete eksempelet med leiligheter i Molde som er solgt, y er salgsprisen, x er arealet. Så ser vi først, har vi en virkelig signifikant sammenheng? Det vet vi for så vidt at vi har, for vi har sett på bildene og vi har sett hvordan dette ser ut, men la oss se hvordan det ser ut i Excel-utskriften. Da får du en t-stat her sånn. Det t-observert på 26,5. Og vi vet jo at kritiske grenser for t-fordeling på 95%, det sånn rundt pluss minus 2 et eller annet sted. Så 26 en ekstremt sterk verdi. Og p-verdien tilhørende 0. Ok, da repeterer vi det. P mindre enn signifikansnivå, som vi vanligvis også kaller alfa da. Det betyr at vi skal forkaste H0. Og det det vi på en måte som regel har lyst til å gjøre når det gjelder regresjon. Vi har lyst til å finne en sammenheng da. Så her det ikke noe tvil at x-en påvirker y-en. Ja, så har du da selvfølgelig, vi har to sånne koeffisienter her. Vi har stigningstall og vi har et konstant ledd, så du kan gjøre akkurat samme greie med konfidensintervall og ha en standardtest for konstantleddet. Men vanligvis så det primært stigningstallet vi mest interessert i. Selvfølgelig skal vi lage prediksjoner, så må vi jo ta med begge deler i ligningen for å få det riktig. Men det liksom den stigningen der som sier noe om hvor sterkt x-variabelen
påvirker y-variablen. Så det det, det viktigste. Så hvis vi ser på Excel-utskriften igjen, så får du det tilsvarende som gjelder for konstantleddet. Det står her på intercept. Intercept, det altså skjæringspunktet her, og det det samme som konstantleddet når jeg skriver y lik a pluss bx. Så a'en den verdien her. Så. Den estimert da til 261.000 i den modellen. Den har et standardavvik på 68 omtrent. Konfidensintervall fra 122 til ca. 400. Og p-verdien for testing, om den null eller ikke, den gir oss en forkasting av null på testen. Så konfidensintervallet for den konstanten sitter nå her et eller annet sted mellom 122 og 400 eller noe sånt. Så det det knyttet til usikkerhet i disse to estimatene. Det vel nå sånn stort sett oppsummert med både konfidensintervall. Det også test. Og så går vi bare litt skritt videre. Når vi nå kan teste på stigningstallet da. Det standardtest. Så kan det jo sikkert hende at vi i en del situasjoner også har lyst til å teste en mer generell eller en annen hypotese omkring stigningstallet for eksempel. Og det kan være at man sitter med en oppfatning av kvadratmeterprisen i Molde, og så har man nye data, og så har man lyst til å teste sin gamle antakelse eller å se om den kvadratmeterprisen nå endret fra det man antok videre, eller tidligere. Så da vil du sette opp, kanskje vi kan sette opp hypotesen først kanskje. Den sier da at beta en eller annen spesifikk verdi. Kanskje vi kan konkret si 20 her, hvis vi holder oss til boligpriser. Det betyr at vi antar kvadratmeterpris lik 20 000, mot for eksempel la oss si, kan vi si et ensidig alternativ. Da tester vi om kvadratmeterprisen under 20, eller om vi må bare beholde denne her. Så da har liksom nullhypotesen, den sier noe spesifikt at stigningstallet her 20, og så ser vi på dataene og observerer et eller annet, og så må vi teste om det et tegn på at den faktisk lavere. Så da det egentlig to måter å gjøre det på, så lenge den testen tosidig, så kan vi gjøre det ganske enkelt. Så hvis du har en tosidig alternativ på betaen, så kan du rett og slett bare se om denne verdien her sånn innenfor det tilsvarende 1 minus alfa ganger 100% konfidensintervallet. Det hørtes ikke det så enkelt ut, men hvis du vil teste på signifikansnivå, alfa sig, jeg bare skriver sånn her for å vise at den alfa nå signifikansnivå. Så har dette signifikansnivå, tosidig test. Da sjekker du 95% konfidensintervall, og hvis nå verdien 20 med i konfidensintervallet, så beholder du H0, eller så forkaster du. Og den andre måten den litt mer sikre, kan vi si, hvis man det er alltid litt lett å bli litt utrygg på dette her sånn, men
vi bruker testobservatoren her, så ser du at den nå bare en generalisering av det vi brukte her sånn. Her står det egentlig på en måte beta hat minus 0. Den generelle formelen at du tar beta hat minus den verdien som påstått I nullhypotesen. Så hvis jeg skulle teste noe sånt som dette her med testobservator, så blir det t lik beta hat minus 20 delt på standardavviket til estimator beta hat. Og så har vi en nullfordeling på den, og den da en t-fordeling igjen med antall frihetsgrader. Det det samme som standardtesten, så det n minus 2. Ok, så dette her litt sånn, ikke det letteste tema I kurset, for å si det sånn, men et veldig nyttig ting som dere kanskje kan få bruke for en gang. Så la oss bare kjøre det eksempelet her nå. La oss si at man har antatt og jobber ut fra en forutsetning at den marginale kvadratmeterprisen, som stigningstallet her da, den har ligget rundt 20.000 I lengre tid. Og så får man disse nye tallene som kanskje... Så har man kanskje noen signaler fra hele landet eller noe sånt at... Prisene kan være I ferd med å gå ned. Så man har lyst til å teste om disse nye dataene også gir et signifikant indikasjon på at dette her skjer I Molde. Så det vi fant, det var jo den observerte estimatet, det vi kaller for også, ja, nå blir det kanskje litt mye notasjon her, men punktestimatet, det var I hvert fall 18,2. Og det jo lavere enn 20. Men det signifikant, eller det bare tilfeldigvis at det ble solgt litt mange slitne, uoppussa leiligheter I den perioden vi ser? Så det kan vi da teste med denne metoden her. Så hvis vi kjører bare en tosidig test, så kan vi se på det konfidensintervallet vi fant. Det var fra... 18,6 til, nei, 16,8 til 19,6. Så, ja, hvordan skal vi tegne det? Stigningstallet, altså fra 16,8 til 19,6, men sannsynligvis ikke så høyt som 20. Vi kan tegne det sånn, eller vi kan tegne det bare på en skala for beta. Her konfidensintervallet, men her B0-verdien. Siden dette konfidensintervallet, så tror vi at beta sannsynligvis ligger I dette intervallet, og at den ikke så høy som 20 her. Så. Så det den ene måten. Det andre å gå hardt til verks med testobservatoren. Ok, da har vi en testobservator. Vi har en t-fordeling, n minus 2 frihetsgrader. N her, den ca. 40. Det ca. 40 leiligheter I datamaterialet. Så dette her blir ikke så langt unna en standard normal fordeling heller. Det betyr at vi vet omtrent hvor de kritiske verdiene kommer til å ligge. Og det blir omkring pluss minus 2. Og så tar du og beregner t-observert. Det da beta hat minus b0 delt på sp. Så det 18,2 som var punktestimatet, minus 20 delt på 0,69 som var sp. Og du får minus 2,61.
Så når jeg har sagt kritisk verdi på pluss minus 2, så har jeg vel egentlig tatt utgangspunkt I en tosidig test, da, men dette her kan du også enkelt gjøre ensidig, og da får du en kritisk verdi som cirka minus 1,65 eller noe sånt, hvis vi tenker standard normal. Og T-ops langt under det, så vi får kaste null på testen. Det betyr at hvis disse dataene på en måte representative for hva som skjer I markedet, så det et tegn på at, eller klare tegn på at kvadratmeterprisen nå sneket seg et stykke under 20.000. Ja, så det var et fint sted å ta pause. Vi bare oppsummere det med at det har med det tema vi har snakket om nå, da, det usikkerhet I estimater. For parametre I regressionsmodell. Så da har vi blitt litt mer avansert enn vi var sist uke. Sist uke så visste vi, lærte vi I hvert fall hvordan vi tar dataene, trykker det inn I Excel og får ut estimaten sånn, hvordan de kommer med minste kvadraters metode og sånt. Nå har vi kommet til et godt stykke lenger. Vi kan gå fra å se på bare et punktestimat til å vite noe om en feilmargin I dette estimatet. Og også til å kunne si noe om den type hypoteser for koeffisienten. Så det et bra skritt videre. Og så skal vi gå litt lenger neste time med å se på prediksjoner som veldig ofte kalles forecast en sånn halvengelsk, halvnorsk egentlig så la oss ta 15 minutter her